Hei, det er meg, Timelapse Gaming og Turns Gaming. Vi skal ta en Lucky Block Challenge. Det er førstemann opp. Hold kjeft av meg den batteridrikkingen jeg har hatt den her. Det er Oi. Er Sandermann klar? Med sin diamantrustning? Nei. Da skal jeg få masse diamantrustning også, altså. Nei, jeg tar den. Klapp den. Er du klar? Ok, ja, fy faen, du tar den da, ja. Ja, ass. Er du klar? Gå. Faen, i... tar den på... Nei! Åh! Noen som irriterer meg her, og dette er det. Oi. Dæven. I'm 21 days. Lander i vannet. Åh. I'm not stupid. Like you, my friend. You're not my friend. Ja! Yes, yes. Nå er det vekk av kur. Fy faen. Nå. Jeg klarer ikke den første her. Nei, vekk! Åh, herregud. Nei! Be til Gud å sleik meg på plongen! Da klarer du bare å hoppe opp på meg. Du må bare satse. Åh! Ja. Ja, dette kommer til å bli en lang episode. Fy... I'm 21 day. Hvorfor går ikke den der? Hvorfor? Hva faen har du gjort? Nå, kuer! Kom igjen! Nei! De kuene der, dem. Jeg hadde vunnet hvis det ikke var for at jeg dabba hele de her. Det var de kuene der gir meg kreft. Please. Jeg vil vinne. La oss prise, satan. La oss prise, Lucky Block. Åh! Nå, kom igjen da. Allah. Gin! Kom igjen, kom igjen da, kom igjen da. Hei, Sander. Har du vinner? Nei. Men jeg vil. Åh, nei, er det langen? Åh, nei. Åh, ja. Ja, ja, ja. Åh, støgge kuer, kjøtt deg, unger. Du bare hopper over dem igjen nå, ass, faen. Du må ta dem da, bare sånn du vet det. Hæ?
Jeg kommer til å trinne nå, vet du. Åh, ja, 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 ja. Da har du gjort den, da. Nei, nei, nei. Jeg er ferdig, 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 jeg er ferdig. Yes. Be til Gud, Allah og alle hinduer. Jeg vant, jeg vant. Be til Gud. Du tappte egentlig, vet du. Jeg fikk Blaze på siste, fy faen. Jeg eide cheateren selv. Jeg cheater ikke. Takk for at du så på. Abonner. Knull Sandre Rava. Hvorfor falt du ned? Fordi jeg ble skytende av de der blasene. Da tappte du da. Nei, jeg var i mål først.